Holmgren Pedersen, ny god involvering fra ham. Og Valda tar ned hos Dønne. Ja, Reinar Trø spiller sin andre landskamp. Dønne, han spiller sin tredje. Åh, se på den. Eustace og Bob. Dette er strålende! Her er 1-0! Fantastisk forarbeid av Bob. Sist på ballen, Jørgen Strand Larsen. Som startet på topp mot Jordan. Og løste det perfekt. Skåret også da. 2,5 minutt, så sitter han. Østigård. Møller-Wolfe, Dønne, Møller-Wolfe, fin relasjon på venstre, og ny redning, Bobbe på returen. Ja, han er ute til venstre, det skjer. Og det kommer etter at det norske laget er flinke til å vende spillet. Elegant passning av Dønne med et godt innlegg av Wolfe, og der bør Jørgen Strand Larsen få mer ut av den headinga. Vi kjører virkelig Færøyene rundt nå. Og skal på. Ja, det mangler ikke på juvelet. Fremtiden ser lys ut. Og skal på. Følger opp der Nusa begynte tidligere i høst. Skårer sitt første landslagsmål på vakkert vis. Noe helt annet enn det de startet kampen som Færøyene. Det gjelder ikke for de. Fortsatt rimelig god og godt organisert. Bra fysikk i laget, bra løpskraft. Se her da, Bergs corner. Der da! Helt alene. På desperat jakt etter landslagsmål nummer 10. Han har ventet lenge på det. Bra med det, Lunussi. Færøyene ypper seg. Sender litt folk fremover i banen her. Nå går det et fint løp. Og her da. Han er... Dønne alene, men vel bare å forsøke, og det gjør han også René Jønsen. Ja, veldig, veldig godt løp, og der stemmer løp og passning perfekt. Det norske forsvaret prøver å sette han i offside, det klarer det ikke. Vettelsen, der går passningen perfekt. Her kommer Mori, alene med keeper. Breit Haaland i lange kly, nei! Åh, mangler litt. Det er fascinerende, han får et sammenstøtt med stolpen der. Det er fascinerende å se når han skjønner at det er mulig å score mål. Se i klyvene! Bevis på, det enda 2-0. Begge scoringene kom i den første omgangen med Strand Larsen og Bob. Som også hadde målgivende på Strand Larsens 1-0-scoring. God dag for den Manchester City-spilleren. Litt mer usikkert rundt den andre. Han som kom til... Omgang 2.